Jopold, nå er vi endelig klare. Nå skal vi kåre årets matreder 2024. Og kriteriene er... Ja, vi skal utgjøre en forskjell. Vi skal ha innovasjonskraft. Vi må være en foregangsbedrift. Vi må være genuint opptatt av matredning. Og vi må skape store ringvirkninger. Og der er det godt innenfor alle de 6 finalistene. Ja. Vinneren kan vise til effekt av det de har gjort for å gjøre en reell forskjell. De har vært innovative og kommet opp med bedre måter å gjøre ting på for å redusere matsvinnet. Vi snakker høyt om matredning og er til stor inspirasjon. De setter seg klare mål og virkelig brenner for matredning. Og det har de gjort fra dag 1. Årets matreder er... Havila Kystruten! Jeg er veldig imponert over den jobben dere gjør hver eneste dag. Nå har vi fått lov å være undercover-gjester under lunsjen. Vi fikk ikke dessert før vi spiste opp mat. Men vi har med en gavestrekk til Havila Kystruten på 50 000 kroner.